Så att han är av isländskom. Så alla det där röna fylja vi i texten så är det att han över linjen. Vi syns jag karatrat. Kor nummer 6. Vänd ut eja Jesus. Det som Billy Graham har lagt enda att det inte i sig själv, det är inte han som gör något underverk, men att Kristus är svär till hans större och nej, och det är han som kan frälsa. Vi syns att enda nummer 12, vi syns att ena försökning nummer 12, Kristus är svär till hans större och nej. Kristus är svär Gör det så väl och service. Velkommen atter og innandora leikvården her i Essen og i Týsklandi. Krokahallet er full atter i kvöld, og vi tar bant nu finner vita av mer enn 1000 folk sita og i eikahøtlene. Det spennende kvöld, og vi vågna at hver to en statter, så har du nått fundarøyne her til. Og i kvöld for Billy Graham at ta som evne video i en sal. Det visserøy at bådskapen i kvöld vil være en særlig hjelp og at tuttning ikke fyrir til. Men Aren skulle vi høyre nekka av Sanje. We're having wonderful days here in Essen, and also they're having wonderful days in many parts of Europe. Vi har underfulla dagar her i Essen, og Essen at han imiske støvun her nyertøkan fer fram. The real thrilling stories are coming from southern Europe in the old Soviet Union. Det gledelige og søvunar til tøyendene fratta vid fyrvirrande Sovjetsamvelten. Some of those places are having as much as 10,000 people a night, and even one place 15,000 a night. Og i sommon støvun her hava det upp til 20,000 kvørn høle og omkron 15,000. And 30 and 40 and 50% of the audience respond to Christ. Og 30 og 40% av avhøyrarna koma fram. It is absolutely amazing what has happened as a result of technology. Det undrunarverst her som hent vegna tøknefrøyina. When Christ told us to go into all the world and proclaim the gospel, we could have never done it without technology. Ta Kristus hendi okkur i heimen að kunngera evangeliet fri öllum heimen ella skapningen og kunnu við ikki gjørsta
utan vi tøkkenfrøye. And it's also a wonderful thing to see all the churches working together. Og til underfullt eisen jeg sødja hvordan kyrkjer og samkommer samarbeid. Catholic and Protestant all working together. Katolikkar, protestantar arbeider sammen. And God is answering prayer. Og God sverar bøn. Now tonight I want you to turn with me to the 8th chapter of Mark. Og I kvöld innskje at hit slå opp sama vimmer og I Markus evangelium 8. I hope you have your Bibles. I've been asking you to bring your Bibles every night. I vevn du hever Bibelna, I har bidet kun tidsi Bibelna vi kvart kvöld. Because I'm talking out of the Bible. Tog et hele ut fra Bibelen. I'm telling you things the Bible has to say. Og sier du kun til som Bibelen sier. I'll read it in English first. Jeg skal lesa det første enskon. Beginning with verse 34. Og vi byrja vi vers 34. And when Jesus had called the people unto him with his disciples also, he said unto them, Whosoever will come after me, let him deny himself and take up his cross and follow me. Og han kalla I folket til sønn, og eisende lærersvøynar sønner og sier vittar, tann og I vil koma at han var mer, må avnokta seg sjálvan og teka opp krossun og fylgja mer. For whosoever will save his life shall lose it, but whosoever shall lose his life for my sake and the gospel's, the same shall save it. For what shall it profit a man if he gain the whole world and lose his own soul? Tøyt han som vil bjarga løyvnum skal missa det, men han som missur løyvsut fyrir moina skuld og fyrir evangeliums skuld skal frelsa det. Hva betar til menneskene at vinna allan heimen og bøta vi sal synen. Or what shall a man give in exchange for his soul? Whosoever therefore shall be ashamed of me and my words in this adulterous and sinful generation, of him also shall the Son of Man be ashamed when he cometh in the glory of his Father with his holy angels. Hvert man menneska kunna djeva som virla fyrir salsøyna. Han skammast vi med og ormoini og I hesi autrykk og syndi og at han skal eisne menneskasonur skammast vi ta han kjemur ur durd færsøyns vi hinun heilu og englun. The Bible teaches that you are a living soul. Bibelen lærer at du ein livande sal. The soul lives in the body. Salen lever og I likamnen. We have a body. Vi har et likam, but we also have a soul or a spirit. Men vi har eisen en sal eller en anda. And that's the part of us that's made in the image of God. Og til tannparsteren av okkon og I skaptur og I myndgods. That's the real you. Hatt tøyn verilige personer. We cannot see it, we cannot reach it with a surgeon's knife. Vi kunne ikke røkka hana, eller skorknøyver laknans kan heller ikke nå han. Every day people debate the worth of thousands of different things. Kvann det tenkast folk tusen imisk ting. You negotiate the price of a house or a car, and you want to buy or sell. Det samråast prysen av husen og bilen, annakvart det skulle selja det han You may etla think that your kjeipa. work is worth more than you're being paid. Du kanskje hugsar at arbeid som du gjør mer verst enn lønnet du fast. But your boss may have a different opinion. Men stjåren tjadar hever kanskje en ære av What skolen. is the value of a destroyed forest, for example? Hvert videre hever til dømes en lagtur skauer. 2 years ago, we had a great hurricane hit in the area near where I live. For 2 år så en rakti en sterk orkan økje her som vi byggva. Hundreds of homes were destroyed. Og hundratals heim var løgt I øye. And I flew with the governor of the state in a helicopter. Og var vi gå nør noen saman I en helikoptera. And he showed me a great forest where every tree was gone. Og han viste mer en skau her hvert øynasta tre var lagt I øye. Now, what's the value of a destroyed forest? Hvert videre hever en slukur og lagtur skauer. What is the value of clean water and clean air? Hvert videre hever røynt vatten eller røynt luft. $1 million? $1 million. $1 billion? $1 milliard. Or maybe more? Eller kanskje meira. But what about the value of each person that's here tonight? Men hvordan vi virunum og hver anstakar personer her I kvöld hever. What's the value of another year of life?
Og hvert vire hever til ikke å slippe at livet og et år tre. There are hundreds here tonight that probably will not be alive a year from tonight. Det kanskje i 100-tallet støtt her som ikke kommer livet et år fra i kvöld. We value our bodies and our minds. Vi virus meta okra likam og okra sinne. Every few days I'm in contact with doctors at a famous clinic in America, the Mayo Clinic. Til fire det at det ikke samband vi et sjukrahus. I've had some health problems. Ja, vi haft hälsotrobleikar. But they're beginning to straighten out due to new medication. Men tar börja att finna svär på att orsaka av nutjon heilevaje. And the doctor said you can go on and hold these meetings that you're holding now for at least 5 years, maybe 10 years. Og lagt han säga att du kan hålla fram vi att hålla hesar fundur som du gjort kanske i 5 eller i 20 år. Because I've announced that I do not intend to retire. Jag har sagt att jag inte at gevast I'll just go as long as God gives me the strength and the breath to breathe. Og jeg ætla mer að geva halda og så langt som god gev mer styrke og Now we vegi spend a anda. great deal of time and money caring for our bodies. Vi brukar nekva tøy og pening til að syrja fyrir likaman okkara. We have a great debate going on in the United States about health care. Og til en debatt og gongt hälsorökt i Amerika. We spend a great deal of money. I would hate to ask how many women spend much money on cosmetics. Og vi brukar nekvan pening og jeg vil ikke spyrja kvinnorna hvordan nekvan pening til bruka på kosmetikk. But now I read that men are using cosmetics too. Men nu leser jeg og høyrer at menn øysene brukar kosmetikk. So we spend a lot of time and money on our bodies. Så vi brukar nekva tøy og pening på likam okkara. And God values your body also because he says it's the temple of the Holy Spirit. Og god virer øysene likam tøy han sier at det tempel heila i andans. But even more, God values your soul. Men god virer som etter enn møyra tøyna sal. Jesus said, for what shall it profit a man if he gain the whole world and lose his soul? Jesus sier hva betar til menneskene at vinna allan heimen og bøta vi salsøyne. Soul is compared by Christ with the whole world. Salen vil samanborren av Kristus vi allan heimen. Suppose you had all the oil in the world, Sett fyrir at du åtti alla oljena i heimen. all the gold, Og alt gudle, all the silver, alt silvere, everything that is worthwhile materially, you had it. alt som hever materiellt vire, og tu åtti det. And you were the richest person in the whole world. Og tu var rykaste personer i öllun heimen. It's not worth as much as your soul. Det ikke så nek verst som tuin sal. And if you gain the whole world Og du vanst allan heimen, and lost your soul, og miste tuina sal, it would be a very poor bargain. så heita vi vanalig kjeip. Jesus Jesus said we could gain the whole world and wake up one morning to find that you've missed the most important thing of all. sier at vi kunna vakna i morgon og reka vi at vi har mist her virus mesta av öllun. You've lost your soul Du har mist tuina sal, and you cannot regain it. og du kanst ikkje vinna hana attur. What does the Bible say about the soul and its value to God? Hva sier Bibelen salena og hennara vire fyrir gode? Why is it so tragic to lose it? Hvor det så rævult at missa hana? Your soul is valuable because it is eternal. Saltøyn så virusmikkel av tøy at hon evig. You can kill the body, Du kan drepa likamen, but not the soul. men ikkje salena. You've been thinking of suicide. Du hugsa at bønt fyrir der Your body sjálva. may die, Likam tøyt kan dodja, but your soul, your spirit, the real you lives on forever. men saltøyn anten og tøyn verlig personer heldur fram a liva No allar matter evig. how strong you are, you're going to die. Lika mykje hvordan sterkur du så færst du korsen i dodja. The Bible says it's appointed unto men once to die. Bibelen sier at menneskene lea eina for a dodja. But there's something inside of man that is beyond science. Men til nekka ui menneskene som røkker opp
That something is called the soul. Og det nekka som vil kalla for Job, salen. the oldest book in the Bible, says there is a spirit in man. Jobs bók, hin elsta Bibelen, bókene Bibelen sier at anden i menneskene. The soul is a great mystery. Salen en stor løndardomur. But it's taught in the Bible that it's the essence of all that you are. Men det har sagt i Bibelen at hon kjattnen etla innasta veratøyn. Your mind, Sinne, your emotions, kjenslutøynar, your will, viljetøyn your personality, og personligheten. that is your soul. Hetta saltøyn. It's the real you. It's the thing that makes you you. Hetta tøyn verlige personer som ger te til And the te. soul expresses itself through the body. Og salen uttrykker seg sjálva og i jøgnu likame. The body is the house, Likame huset, and the soul is the tenant. og salen tann som bor i husen. While you're alive on earth, your soul inhabits your body. Medan du ersta gjørende bor salen og i likame tøynen. But when the body dies, Men ta i likame døyr, the soul or the spirit lives on, heldur salen etla anden og et liva. either in heaven or hell. Anna kvørst i himle etla i helvete. And this is a truth that many people don't want to hear. Og hetta en sannleiki som mongun ikkje damer at høyra. It's taught all the way through the Bible. Hetta ver last allan vegin i jøgnu Many Bibelen. other religions teach it. Mengar religioner læra det eisini. And it's one of the central themes of the Bible. Og hetta ein av lærunum i Bibelen. There's an eternal destiny for every soul. Til en evig lagna fyrir øyne og hverja sal. And it's determined by the choices you make here on earth. Og det er avgjørst av tog vele som du teker her og gjør. Now the Bible teaches that your soul is limited to one earthly life, one body, and one personality. Bibelen sier at saltøyn avmarska til eitt liv og gjør eitt likam. There's no room in the teachings of Christianity for reincarnation. Det er ikke plass i kristendommen fyrir reinkarnasjon, eller at livet fer etter fer. There's not an endless cycle of returning to earth until we get it all right. Og det er ikke endurtøka av liven hun gjør, inntil vi øyne for nå amal. The Bible does not teach that. Bibelen lærer ikke hatta. We live here and now, and the decisions we make right now are the decisions that are going to count 1,000 years from tonight. Vi liva her, og ter avgjerer som vi teker her, kommer at galta og ta fyrir i 1000 år her The etter. loss of a soul is tragic At missa sina sal en vannlokka. because death renders it permanent Tog at deien ger enda all på öllum. eternity. Fyrir allar ever. Your soul lost. Ta saltøyn mist eller fortapt. Now the good news of the gospel is that God offers eternal life for your soul. Men glede bøyene og Kristus bøyer at God bjøa der evigt liv fyrir saltøyna. God says, repent of your sin, God sier, vent vi fra tøyne synd, receive Jesus Christ, my son, whom I sent to die on the cross. takk Receive him as your Lord and Savior, Takk and I will imot save your soul. Jesus Kristus som gav og dodja krossen fyrir te, og han vil frelsa tøyna sal. So the soul is valuable because of God's concern. Så salen virusmikkel orsaka av Guds The Bible omsorgan. teaches that God is a God of love. Bibelen lærer okkon at God en god And God kærleikans. loves you. Og God elskar te. God loves you. God elskar te. God loves you. God elskar te. God loves all of you in the other places that are watching by television. Og God elskar tykkun öll som hitja ærastane i sjónvarpinum. And the whole Bible is concerned with saving and developing the soul. Og Bibelen upptigen av hessen her at salen øyer at vera og The kan Lord vera is frelst. long suffering to us, not willing that any should perish, but that all should come to repentance, the scripture says. Skriften sier at Herren lengmøver, og han vil ikke at nekar skal fortapast, men at öll skulle komma til omvending. It's impossible to gain a true appreciation and understanding of the soul
unless we understand the life, death, and resurrection of Jesus Christ. Det omöjligt att skilja vidare av en sal för vi skilja deia och uppröst Jesus Kristus är. While we were yet sinners and our soul was lost and wandering away from God and going out into eternity without God, Jesus Christ died for us. Sal okkara var fortapt, døye Kristus for synder okkara. So your soul is valuable because God is concerned with it. Så sal tøyne virusmikkel av tøy at God hever hjertalega fyrir henne. He's given his own son to die on that cross for you. Han hever givet einasta son søyn a dødja av krossun fyrir te. And God took your sins and my sins and laid them on Christ. Og God tog tøyna synd og møyna synd og leie henne av Kristus. That's what the cross is all about. Hette te og i krosseren snur seg It's also valuable because of the nature of its loss. Hon eisne virusmikkel orsak av tøy rævelig og at missa henne. It's tragic to lose your health. Det en vannlukka at missa helsuna. It's tragic to lose your money. Og det en vannlukka om du missa penningen. It's tragic for those people that are losing their freedom. Og det en sorgarløyker for de som missa sitt It's tragic frelse. to lose your friends. Og det syrgilt at missa sina viner. It's tragic to lose your husband or wife in divorce or whatever. Og det syrgilt at missa mannen og etla konuna vi tjunaskilnai. It's tragic to lose your character. Det eisne en vannlukka at missa sitt truvire. When we were in New York City for a crusade, a boy got lost. Ta I vit helt eina fundaru I New York viltest ein drongur burstur. And he fell in an open well. Og han datt nir I ein opnan brunn. They couldn't get him out. Og tar finko han ikke opp. They announced it over the radio. Og tar lustu hetta yvir utvarpe. And in 1 hour, 3,000 people came to help. Og etter einun tøyma komu 3,000 og bjóð av seg fram a hjelpa. Down where we live in the mountains of North Carolina, Her som vit liva mittel fjöllene I North Carolina. many people are lost in the snow and the ice and the trees every year. Vittlast mong oftan I kævanon og ísunon og inn I mittel And they trøy. bring dogs in from all over the country to try to find them. Og tar få hundar allastane fra fyrir a leita þessi upp. And a few years ago, there was a boy that was lost. Og fyrir nøkron áren så igjen var det ein smadrongur I var vilstur. And the military flew their dogs there, Og herren kom vi hundon tarra, but they couldn't find him. men tar kunde ikke finna han. So they called up and they said, you have 2 German search dogs, security dogs. Would you loan these dogs to us? Så tar spurt og tid hava tveir tuskar leitingar hundar, kunne vi lena tøyr. I learned an interesting thing, Og jeg lærte nekko avhåverst. that some dogs go along and sniff along the ground. Og til at hundar genga og snotta og finna These fram. dogs sniffed in the air. Heser hundar snotta av ikke And jørina, men I luften. a blanket of snow had covered the area overnight. Kæv hei lagt seg av jørina og But our nottana. 2 dogs were going along sniffing in the air. Men heser bare hundar tar gengo og snotta av I luftene. There was a lady near Frankfurt had reared them. Det var en kvinna nær Frankfurt som hei vantar opp. And they were given to us. Og vi finko der. And sure enough, they found the boy. Og visserliga tar funno But he was smadrongen. dead. Men han var deir. It was too late. Det var også. People will go to any ends to try to find a little boy or a little girl that's lost. Folk vil gjera alt hva de kunna fyrir å finna en vilstand drong eller en gent. And yet our soul, the most valuable thing in the whole world, we neglect it. Og korstene sval okkara ta virusmiklast av öllum I heimunum hana vandrøkja vid. Now you lose in this life. Nu to misser I hesum luive. First of all, you can't get the whole world. Fyrst av öllum det ikkje møvlig tjadar at vinna allan heimen. And then when you die, you can't take it with you. Og ta I det så dorst, fast du ikkje tidja han
vitt Have där. you ever gone to a funeral Har du närkant för till Gerarfer and you see the hearse going down the road toward the graveyard? och du ser skäran för ett vännen om man i kyrkogården. Do you see a trailer behind it Ser du en bil attanför han carrying the man's worldly goods to bury with him? som för vi öllum tam jørisk og oknan åtte berande No, you vitt. can't take it with you. Nej, du fast inte tidsit av vitt där. You leave it all behind. Du måste leta det allt samalt efter. But even if you got it all, Men enta om du it har doesn't vunnit bring han, the peace and the happiness and the joy. så är det inte givet där lukko och fri och glädje. It doesn't help in time of trouble. Det hjälper där inte och i trångon tojon. I was going up on the elevator a few months ago, Jag får upp vid en elevator för någon månad så gärna. and on the elevator was the richest man probably in America. Och i elevatorn var kanske den rikaste mäuren i Amerika. We were going to a reception at the White House. Vi får till en reception i Kvita husen. I had met him several times, so I spoke to him. Jag hittade han flera ferier så jag tog sig vid han. And about 2 or 3 weeks later, I read in the paper that he had died. Och en tvärtrutjar vikor sajtene läser i blöven att han var dejer. Now, he had gotten a great deal of this world's goods, Han hei oknas her en stóran part av gärarina rujudøm, but he had no peace. men han åtti ongan fri. He was a very miserable old man. Han var en olukkeligur gamal His maur. soul was lost from God. Sal hansara var mist eller fortapt But fyrir more Gud. importantly than losing in this life, you lose in the life to come. Men det som tøtningar miklari enn a missa her og i luivenon a missa og hinnom komande. The Bible describes the future life of the person without Christ. Bibelen lyser framtøyar luive tja honom som døyr utan Kristus. In the book of Psalms, it's called a horrible storm. Og i Salmonon ver hetta kalla en ödnarstormur. It's called a place of sorrow. Det ver kalla en sorgarstavur. In Revelation, it's called a place of restlessness and filthiness. Og i åpenberingen ver det kalla et sted her ongen kvult og et aurønt sted. In Matthew 8, Jesus called it outer darkness. Og i Matteus 8 kallar Jesus det fyrir myrskri utanfyrir. And Jesus also said that it's a place of remembrance. Og Jesus sier eisini at det et sted hver vi koma minnast attur. One of the hells of hell is going to be your memory. Helvetes fyrir at vera minnetut. You'll be able to remember this night Tu fyrst at vera fyrir fyrir at minnast hetta kvöld in Essen og i Essen, or wherever you are. etla hver du så enn erst. You'll remember this moment Så fyrir at minnast hesa løtu, that you had an opportunity to surrender your soul to Christ at du hei møvleika at ivergeva luiv til Jesus Kristus, and you didn't do it. og du gjørdu det ikkje. And all through eternity you will have that memory. Og tjøklun allan avleikan kjem du at minnast til te. You'll say, why, God? Tu spyrst kvui god, Why was I so stupid? og du får da sia kvui ver så Why was I so dorakjent. careless with the most valuable thing in all the world? Kvui ver så luika sæler vi vujjan tu virusmikla i luivunum. Are you in the process today of losing your soul? Tu vi og i det eller kvöld at missa tuna sal. And then the soul is valuable because of the price paid for its redemption. Så igjen salen virusmikil orsaka av tu vire og tu prøyse som endurløysing In kan 1 det kosta Peter, i. the first chapter, Og i 4. Petrusbrev, 1. kapitlet, the Bible says, for as much as you know that you were not redeemed with corruptible things or silver or gold, but with the precious blood of Christ as of a lamb without blemish and without spot. her stendur tid vit at her var ikkje vi tøy som forgangeligt silveri etla gudlet tid var leiskjett. Nei, her var vi døyra blaue Kristusar som av luidaleison og av dolkan og lampe. Now, until tonight, maybe some of you never dreamed how valuable your soul was. Til kvöld hava kanska som at vi ikkje drømt virusmikil saltøyner. A few years ago, we had a man in America that got on a ship going back to Italy. For nokre år så igjen var det en maur i Amerika som får vi en skip til He'd come Italia. from Italy, Han var ur Italia,
And he was a famous juggler. Og han var en kjentur gyklare til tryllekonstnaren. And he thrilled audiences all over America and Canada. Og han frødde skærere folk i Amerika og alle stedene han And he made a lot of money. Og han vann nekvann pening. So he decided that he was going to go back to Italy and retire, and he was going to live happily ever after. Så han gjør det av at han skulle fære heimat til Italia vid sin ogn, og skulle så gjerne kvila. So he took most of his money and invested it in one big diamond. Så han tok allan peningin og gjør det en uilov ved å kjeipa seg virusmiklast og perlene til And he James-døgnen. stored it in a lockbox in his baggage in his stateroom on the ship. Og han laste henne i en rekisto her ombord av skipen. And one day he was walking on deck, Og en dag gikk han atter og fram av dekkene. and he saw a little boy juggling oranges. Og han så en smadrong lofta vid appelsin. And it excited him. Og han ble spentur. He commended the boy, but he said, that's nothing compared to what I can do. Han røstet dronjen, men sier hatter ikke at det møte tog som jeg kan gjøre. So he told the audience that had gathered around, he said, I have a big diamond. Så han sier vi avhørerne som sauna oss man, jeg har vi en stauran James-døgn. It has my life savings in it. Og öll min ogn ligger ui hesum I'm James-døgn. going back to my home in Italy and retire. Jeg fer heim til Italia nu og skal And he said, I kvila. want to show you what I'll do. Nu skal jeg vise til hva jeg kan gjøre. So he went to his room on the ship, Så han fer i got his diamond rummet, out. i skipen og fikk seg He said, look at this. perlene. Og han sier, hikk And he threw it hesum. in the air. Og han blekket han opp i And he loft caught it. og lofta gjennom. And everybody applauded. Og öll klappa av. Then he said, I'm going to throw it almost out of sight. Og så sier han, jeg skal bleka han så høgt opp at han ytla And sast. people said, oh no, don't do that. Og folk sier, nei, gjør ikke det. You might miss it and you will have lost a whole lifetime of money. Du kanskje misser han og hever så mist pen He said, til no, for I'm livet. absolutely sure of my ability. Nei, sier han, jeg visste ikke ui munnen evnen. So he threw it way up, almost out of sight. Så han bleka han så høgt opp at han neivan såst. And it came down and he caught it again. Og han kom nir atter og han lofta gjennom atter. And everybody applauded. Og öll klappa av. Now he said, I'm going to throw it out of sight Nu sier han, nu skal jeg bleka han så høgt at han ikke sast. and catch it again. Og lofta han atter. So he threw it way up and it was hard to see it. Så han bleka han lengt opp og han såst ikke. And as it came down and he put his hand out, certain to catch it again, Og så man kom nir atter og han rett i hånden ut av loften og atter. the ship lurched For skipet sindur til viks. and the diamond went over the edge into the water. Og skip og James-døgneren fatt And that's til what we're bord. doing, many of us, with our souls. Og hetta det som mange av okkon gjerra vi okkara sal. We're juggling. Vi We're gikla. taking a chance every day. Vi teka en chans kvann øynasta Every dag. day that we live without knowing Christ, we are juggling. Kvann øynasta dag og vi liv utan Kristus spela vi okkara sal. Jesus said, what shall it profit a person if he gains the whole world and loses his soul? Jesus sier hver betar det menneskjan om å vinna allan heimen og bøta vi salsøynen. Your eternal soul is the most valuable thing that you possess. Tøyn evige sal det virusmiklasta som du øyer. It's worth more than the rest of the world put together. Hon meire verd enn allar heimeren til samans. What are you doing with your soul? Hva gjørst du vi tøyna sal? Well, you say once or twice a year I go to church. Du sier en tverfrum år gengi i kyrkju etla møte. I've been baptized. Døptur, I've been confirmed. konfirmeraur. Isn't that enough? Det ikke no mykje. Well, that's fine. Det alt You leie. should be. But as we saw last night, that's not enough. Men som vi sa i jørskvalde, det ikke no mykje. Jesus said to Nicodemus, who was almost a perfect man, Jesus sier vi Nicodemus som nær var et fullkomme menneske. he said, Nicodemus, all these good and great things that you've done are not enough. Han sier alt dette gau og ståra og tu vi gjørst, det ikke nok. You must be born from above. Tu måst være fødder fra i erva. God said, I will come into your heart.
God sier, jeg skal komme inn og hjärsta tog. and give you a new spirit and a new personality to your soul. Djeva svaltøyne en nutjan andedlan og en nutja personmennesko. I'll forgive your sins. Jeg skal fyrirgeva der tøyna synd. I'll give you a peace that you've been looking for a long time and you haven't found. Jeg skal djeva der en fri som du lunge hos saknast etter og ikke funne. I'll give you satisfaction and a joy that you've never known. Jeg skal djeva der tilfredsstilling og glede som du aldri har kjent. In 1970, we held meetings like this in Dortmund, which were carried on the radio. Og i 1974 heldur vi luknande fundir i Dortmund iver utvarp. A 16-year-old boy accidentally tuned his radio in to us and listened for 5 minutes. Og en 16-årig gammal drongur skruva i radio tilvildarliga fra og hørte sending okkara. That 5 minutes left him anxious to know more. Hesir 5 minutter gjørte at han yngsti at høyra He more. spent the weekend locked into his room reading one of the books which he borrowed from the library to try to learn more about Jesus Christ. Og han lastet seg inn hetta vikeskifte at lesa en bok han lanta bókasavnunum at få som jeg skriva By the end of the for få meira weekend, vita. Ta vi kan he enda had var liu. repented of his sins and believed in Jesus as his Savior. Ta vikeskifte var liu, hei han vent vi og tidsi mot i Herren og Jesus som sin personlige frelsar. Now, nearly a quarter of a century later, Nu nastan eina fjórungsöld sætne, this young man is serving as one of our interpreters, interpreting tonight this message to the people in the Dutch-speaking part of Holland and the Flemish part. og i kvöld hesen unge mæveren tolkur og tolkar røddmøyna og båskapen til hollengst og flamskst. His whole life has been transformed Alt liv hansara by a kolvast. simple commitment to Christ. Vi einfalt at iverlata seg til Jesus Kristus. Would you be willing to give Jesus Christ all of yourself? Du villir at djeva Herren Jesus allan som tu erst, Your heart, hjärsta tøy, your mind, sinne tøy, your strength, styrke tøyna, your soul, sval tøyna, and say, Lord, it's all yours. og sia Herre, hetta alt tøy. I believe in you. Trygg vi at her. I'm going to follow you. Alt mer fylgjat her. I'm going to turn away from the things that are wrong in my life. For venda mer fra tøy som gali i livet mínum. I can't do it alone. I've tried. Kan ikkje gjera det einsamallur, har røynt. But God, you've promised to help me. Men God, tu hevur lova at hjelpa mer. If you will help me, Lord, I will change the way I've been living. Tu hjelper mer, Herre, så skal eg brøyta lustfer mína. I'll put Christ first in my life. Eg skal seta Kristus fremst i livet mínum. I'm going to ask you to make that commitment tonight, Fer at bia tekkun gjera det i right kvöld, here. og yvirgeva tekkun just her. Last night we saw scores and even hundreds of people come to Christ. Og i gjørskvöldet så vi eina rikvo, fløyre And we're 100 getting koma. facts and we're getting information from centers all over Europe about hundreds of people coming to Christ, even thousands. Og vi dava finnje fax og tøyende fra öllum møvuljum parstun av Europa mennesker som kommet fram. And deep inside, there's a doubt in your heart. Og djupt og hjertatøynen en løytel ive. You're not really sure Du ikkje av sannun vissur. how you stand with God. Hvordan løy støvatøyn innenfor You're not gode. really certain that your soul belongs to Christ. Du ikkje visur ui svaltøyn høyre Kristus til. You can be certain. Du kanst vera vissur ui tøy. You can be sure. Du kanst vera visur ui hesson. I'm going to ask you to get up out of your seat For bia til reisa deg ur stólunum and come and stand in front of this platform. og koma og stilla deg framan fyrir hendan pallen. And you in hall number 12, get up out of your seat and go in front of the screen. Og tid og i tølt og høll reis dykkum og stilla dykkum framan fyrir skutjan. And those that are watching in other stadiums throughout Europe, get up out of your seat and come and stand in front of the screen. Og tei som lusta og hitje erastane i Europa kommer fram
Og stille det kom fram and at say skutja. tonight, I surrender to Christ. Og sige i kvöld, iverlate meg til Jesus Kristus. I want him to come into my heart. Jeg ønsker at han kommer inn i hjertet I want mitt. him to help me change my life. Jeg ønsker at han skal hjelpe meg å brøyda mitt liv. You come right now. Kom til bort nu. Hundreds of you. Og i 100-tallet. From all over this great auditorium, and those that are watching by television, get up out of your seat. Alla stedene og i høtlene og tid som hitja og i sjónvarp kommer fram. God is speaking to you. God talar til tøyn. Now, why do I ask people to come publicly? Hvor bi folk allmänt komma fram? Jesus said if we're not willing to acknowledge him openly and publicly, he's not going to acknowledge us. Jesus sier at vit ikke til røyer at jotta han allmänt eller åpenlyst skal han ikke kjennast vi okkom. Every person that Jesus encountered that believed on him, it was public. Öll tei som Herren Jesus kallaði kom samband vi var hetta just allmänt. There's something about coming publicly like this that settles it and seals it in your heart. Til nekka som tar du kommer allmänt fram som innsikla det fyrir der. Scores of people are coming in this auditorium. Hópur av folk kommer fram her i høtlene. Now you get up out of your seat and go to the screen. Reist húti upp eisene og There'll be someone there to speak to you. Onkur her at tala við te. You'll get the same literature that we're going to give to the people here. Og tú fast sama lesna som vi geva folkunum her. After all you've come, I'm going to say a word to you. Ta I öllur komin fer jeg sia Have a nokkur prayer orð. with all of you. Hava en bøn sama við tykkum öllum. And give you some literature to help you in your Christian life. Og geva tykkum sindra lesna som skal hjelpa tykkum í tykra kristna lífi. Now you see those people coming forward with those signs. Til suðja tei som koma fram hesi Those are skjeltene. different languages. Hetta ímisk tungumál. If you speak one of these languages, there'll be people around that sign that can speak that same language with you. Tú talar hetta tungumálen, så kanst tú stilla det rundan tei som If you sauna come her. from that balcony up there, it takes an extra minute. Kjem tú fra balkongen her uppe, så tek der en So start lutla now. longur. Så byrja The bara Bible nu. says now is the accepted time. Today is the day of salvation. Bibelen sier at i det hin lealiga tøy, og i det frelsodagur. You come. Kom tú. And I'm going to ask everyone to be in an attitude of prayer Og fer jeg bia öll at vera i bøn. and no one leaving the stadium now. Og at ungen fer ut ur høttene nu. This is a holy moment. Hetta en høylu løta. You get up and come. Røst húti upp og kom. Vi kunne røysa dere opp på eisen som og i nye sæler oppe i Gallerøynen. Og kommer fram til skjermen nu. Og samtidig kommer eisen stittelslige fram. People often ask, are the children invited? Folk spyrja ofta, bøtten eisne bøyen vi? You are especially invited. Tid særliga bøyen vi. Jesus said the kingdom of heaven is like children. Jesus sier at rujje Guds kan lukta saman vi småbøn. His disciples were trying to keep children from Jesus. Læresveinan røyndu at halda bøttene fra Jesus. He said, don't do that, Han sier, gjer ikkje det. because the kingdom of heaven is made up of people like that. Tog rujje Guds bestender av slukon mennesker. Now God is speaking to you, you come. God tal til tøyn, så kom. You can bring somebody with you. Du kanst hava onkra vitt der. Kom fram til som ikke er frelst. Gjør dere lov til Jesus Kristus. Kom fram til skjermen her som han og her som det sitter. Og som du sagt, kommer en håper av folk i Krokehalle fram at de vil gjøre sitt liv til Jesus Kristus.
Som Billy Graham hever bygget, kan du gjøre det samme her du erst. Anna kvart du hykker over fylgesveien etla av sjónbandet, gjør dette til tøyna avgjører løte. Om en lukta løte for Lasland her til verstander, er sier til hver du skal fære, og folk er her at hjelpa til her. Om en biltjøen Billy Graham atra sier nøkker år, og bygge sammen vidt her. God sikne til, nå du løyde det evig til Kristus og i kveld. Kvällen hade vi människor som är kommit fram och lugga mycket kvärt är kanske det en tryckvande som är glina lei som inte har samfälla vi herran lunch till kan komma fram nu här i kväll heter tun avgöra löta lät inte höve gläppa dra handen att välja Kristus men ger det här kom fram här hjälpare som vill hjälpa där och en rådgeva till och i tunen vandamalen och tunen spurningen och som vill jag greja till frälts och vägen. Kom fram i kveld, at ikke hindra der ui. Miss ikke saltøyna i kveld. Lær saltøyna bli frelsta fram alt anna. Lær alt anna fær i kveld. Og i kveld det salen som skal bjergast. For tøyer og for allar æver etla skal hon færa fortapt. Hette tøyen avgjer at velja Kristus og at koma til sattes vi han i kveld. Han ikke skal koma. Kom til hans som bjergast. Fær ikke utlatter, men kom fram. Og i kveld, kom fram nu. Dral ikke. The night that I came Jeg minnes til kvöldet da jeg kom fram en så her. Just about the same number of people that are here. Nekka det samme av folket vær som her I had a terrible struggle inside. Her får en øyelig bardei fram Should I go down there and make a fool of myself in front of my friends? Skulle jeg fære fram og gjøre meg til skammar for vin og munnen? Great deal of pride and ego entered into it. Stor pastor stoltløyke og Finally they egoisme. sang one more verse. Og da sunko 8 vers at And they waited. og bojav. And I came. Ta kom igjen. I'm glad they waited another few minutes on me. Jeg glaver at her bojav og nekra få minutter at etter Because meg. it was the beginning of a whole new life. Tog hetta var byrjanen til et helt nytt liv. And we're waiting just a moment on you. Og vi boja en lutla løt at etter Or tær. on you. Etter tær. I want to say a word to all of you. Nu är inte säga några ord vid tyckon som kommet fram. Both here Bäge and här Hall 12 och or wherever you are. Eller kvar du är näst. You haven't come to Billy Graham. Du har inte kommit fram till Billy Graham. I have no supernatural power to help you. Jag har inte övernaturlig kraft att hjälpa dig. I'm a man just like you. Jag en människa människa som du. But you've come to Christ. Men du har kommit till Kristus. He's the one that can help you. Han han som kan hjälpa dig. He's the one that can forgive you.
Han han som kan fyrirgeva He's det. the one that died on the cross for you. Han han som døy av krossen og fyrir til. He rose from the dead. Han reis upp fra hinnom deg. He's alive. Han He's av løyve. ready to come into your heart and your life to help you from this moment on. Og han til røyer å komme inn i løyv og hjertet ut og hjelpa der herfra. But you must continue to surrender to him. Men du måst halda fram vi at løyta til hans herra. There are 4 things that we've mentioned that are very important. Til 4 ting som jeg skal nevna som sera tøytningar mykje. First, read the Bible every day. Det første, les og i Bibelen hver eneste dag. Read the Gospels, the first 4 books in the New Testament first. Les evangelien, de 4 første bøkene i Nya Testamentet. We're going to give you a part of the Bible tonight. Vi får gjeva der en part av Bibelen i kvöld. The Gospel of Luke, Evangeliet etter the Lukas. story of Jesus. Søvna Jesus. We want you to start reading it tonight. Vi ønsker at du begynner at lesa det i And even kvöld. if you don't understand what you're reading, it speaks to you because it's a living book. Og du ikke skiler det som du leser, så det en livande bok som har We're tøytning also for. going to give you another book Vi får eisne gjeva en æra bok called Growing as a Christian. som vi kalla at vaksa som This has tryggvande. Bible studies in it. Her bibeltøymar ui. It has questions and answers in it. Det spurningar og svær ui honom. It has a letter from me to you in Og it. her et brev fra mer til tøyn. All kinds of things in this little book. Og alt møvlet finner du i hesson We want bøkene. you to have it tonight. Vi ønsker at du farstan i kvöld. Now, the first thing is to get into the Bible. The second thing is to pray. Det første at du først under Bibelen, og det neste at du The Bible bier. says we are to pray without ceasing. Bibelen sier at vi er at bia utan uihald. How do you do that? Hvordan gjør du det? I'm talking to you now, but I'm also praying inside that God will help me to say the right thing to help you. Jeg taler vi til nå, men jeg bier øysene og hjertamøynen er god vil hjelpe til her. And then the third thing is to witness for Christ. Og så det tredje at vittna for Kristus. You witness by telling other people what you did tonight. Du vittnar for øren ved å se dem fra hva du har gjort i kvöld. Tell them about Jesus Christ. Se dem fra Jesus Kristus. Tell them what he's doing for you in your life. Se dem hva han gjør og har gjort i livet That's the tøyne. way you witness. Såleis det du vittnar. You can also witness by being back here tomorrow night. Du kanst øysene vittna ved å komme atter her i anna kvöld. That's the closing service of probably the most historic series of meetings ever held in Europe. Hetta verir det søgnasta, kanska søvligaste møte som verir hilde i öllun Europa. You be here tomorrow night Kom til her i anna kvöld, and bring your friends with you. og hev vinertøynar You vittnar. can witness by asking someone to come with you. Du kanst vittna via bjau omkrun a koma sama vittar. Then the fourth thing, Så igjen til fjóra, get into a church where Christ is proclaimed. fer i en kyrkju eller samkommun her Kristus Get into vir a Bible kunngjørtur. study group. Kom i en Or prayer group. bibliflokk, eller en Have a support group bønar, around you. og hev stoelsbølkar undan You can omti. study the Bible together. Og til kunna granska biblina saman. You can take these books in your neighborhood and study them and read them together as a group. Til kunna som en bølkur i grannalænum grunda av hesar bøknar saman. You may not be able to make heads or tails out of it in the beginning, Du kanska fast luit i høpe bors ur hesna byrja vi. but God will help you. Men god fyrir a hjelpa der. And it could soon change your neighborhood Og det kunde skjøtt brøtt grannalegi kja der. because the Word of God is sharp and powerful. Tog orgos kvast som et tvøyedja svør. Now I'm going to ask that we bow our heads in prayer. Nu fer jeg be at det kun bodja høtte som vi bia. Now I want you to pray this prayer after me out loud. Og jeg fer be at bia hesa bønna sama vi mer til 18 år at jeg bia. Oh God, Og god, I'm a sinner. en syndare. I'm willing to turn from my sin. Villig at venda meg fra mine synd. I want my soul saved. Ikke at sal min vil frelst.
I want to be sure of it. Jeg ønsker å være visser ut i. I come to you at the cross of Christ. Jeg kommer til tøyen ved kross Kristus her. And ask him to come into my heart and life. Og be han komme inn i mitt hjärta og mitt liv. In Jesus' name. Og i Jesus er navnet. Medan sanger synker henta sangen, så bjør jeg der øyne jeg stod fram her i kveld. Jeg tager hesa alvar som vi avkjer, at velja Jesus Kristus som tøyn frelsare. Kjer til han vidt høyde av det, du skal få henta denne chansen, og til områdene at du stod fram, og kjer det til kjenner. Du høyde av det nå medan sanger synker om at komme fram, og ikke halda det atter, og jeg får bia folk om å løse seg opp etter ene fra træt, etter det sørste parten av møtene. Gjør så vel, kom røse oss opp, vi tar tid så lunsj, det gjør ikke om vi røse oss opp ene fra træt. Altså må alle stedene i Ebenezer i kveld. Og nå synger sangåret, og jeg gjør så vel, kom nå, stå fram med en sangåret synger. Vi ønsker ikke å trøtte nækran, men vi vet av Røddin at djevelen sterker, og han ønsker å hindre mennesken i å komme til Kristus. Til hans høves oppgave, men hele anden kallar til i kveld. Og til tidlig kanskje til så møter mye å komme fram, men til mer møter mye for utdatter utan å ha gjort opp i hin livende god. Og tog høyt av alt det, om ikke at boja, men å komme i kveld. Hette ser alvarsamt fyrtene sal. Skal hun være frelst? Eller skal hun være fortapt? Eller til som en tryggvande som kan skulle livet ut av samfunnet i Herren. Kom atter, at du har holdt av fram, eller at du har gjør opp i god og i kveld.
Nu får jeg enda hese her fundarøyna, og vi vil gjerne takka for Atlant hans stol, og i huvud okkom fire som har kipa for seg fundarøyne. Vi har hørt nekvar gåa søver instastande fra i Føroyum, hver mennesker kommet til trygg av Kristus, hver mennesker endurfødt. Og vi kunne si, som Billy Graham sier i kveld, at det er mer verst at en sal blir frelst enn alt det som vi har investeret og gir seg fundarøyne. Jeg ble spurt i utvarpen om det kostet meg. Jeg fikk ikke svære på det, eller jeg kom ikke til å svære på det. Men alt koster. Men en sal koster mer enn alt annet. Og jeg snitt hun sal her i kveld. Jeg vil gjerne takke deg alle som har bygget. Alle tykker som har hjulpet av Atlan hatt, i miskan hatt. Og jeg er ferdig om at henne fundarøyen har etna så vel som hun har gjort. Og at det har bakket så vel opp av Atlan hatt som det har gjort. Jeg vil gjerne takke samkommende her, Øtlund, som har vi, og i sin tiltakje, og ikke minst sangkørene, som har stått så medelig vel, og rådgjøverne, og akkurat teknikeren som har haft til øyne større arbeid til å finne alt det rikka. Og vi kan takke gode for at det er etnast og medelig vel ved Øtland Hesen. Og så vil jeg si vi til som ikke er med å komme fram, det skal jeg med til,